Takk for introduksjon og takk for invitasjon. Jeg skal begynne å si, med å si litt om det bildet her, for det fanger egentlig veldig mye av det vi driver med. Det bildet her er da tatt på Stord 26. april i år. Det her er oppgraderingen av Njord A. Her har dere hjelpesystem og boligkvarterplattformen til Johan Sverdrup. Her driver vi demolering. Og her ute så er da Åsta Hansten på vei ut på feltet for endelig ferdigstillelse. Og vi har jo folk der ute nå, og det, er vel ikke, det ble jo nevnt tidligere i dag, at det er ikke veldig lenge før det feltet starter opp. Veldig mye av det vi snakker om, det er vår konkurranseevne i forskjellige dimensjoner, og det har selvfølgelig jeg jo tenkt å snakke om. Gjennom min fotballkarriere så opplevde jeg å delta i VM en eneste gang. Men i Kværner så konkurrerer vi med verdens beste kontinuerlig. Og vi vinner faktisk en del av kampene. Vi vant riktig nok en kamp i 1994 også. På 1970- og 1980-tallet så konkurrerte Kværner mest med norske konkurrenter, som i et norgesmesterskap. Ut på 90-tallet så ble det økende konkurranse fra europeiske og nordamerikanske konkurrenter. Men for det meste europeiske, så da kan vi jo si at det er som å delta i et EM eller Champions League. Fra 2000 og utover så har konkurransen blitt global, med konkurrenter også fra lavkostland i Asia. Og da er det selvfølgelig sånn at anbudskonkurransene inkluderer alle de beste leverandørene i verden, som da har medført at vi måtte forbedre oss mange hakk for å vinne konkurranse i et sånt globalt klima. Og i dag så deltar vi i VM på stort sett alle oppdrag. Bransjen har i flere år jobbet systematisk og oppnådd mye innenfor HMS. Vi er på mange måter en benchmark for veldig mange andre, men vi er langt fra å være på null. Og i Kværner er vi ikke fornøyd. Det her jobber vi kontinuerlig med. I FNs siste klimarapport, som ble lagt frem 8. oktober, så vises det at det må jobbes enda raskere med klima- og miljøutfordringer. 14. november så kommer regjeringens melding angående klimarisiko og håndtering i Norge, som dermed vil også ha påvirkning for oss som norske bedrifter. Behov for reduksjon av klimagasser vil påvirke alle virksomheter verden rundt. Det gir utfordringer, men det gir også en del muligheter. Den globale konkurransen den blir stadig hardere, men i Kværner så har vi sett at når vi kontinuerlig forbedrer oss selv, så er vi i stand til å møte konkurransen og vinne en del av de jobbene. Og samarbeid på tvers av landegrenser gir mulighet for økt effektivitet i verdikjeder, og vi ser også muligheten for eksport og oppdrag rundt om i verden. I det store bildet har verdens befolkning fått økt velstand. Det påvirker behov for energi og slike utbyggingsprosjekter som Kværner og våre hundrevis av leverandører lever av. Vår konkurranseevne er avhengig av at vi opprettholder gode avtaler for handel og arbeidskraft, men vi noterer selvfølgelig den økende politiske uroen rundt internasjonal handel. Bransjen er god på omstilling. Stord er et godt eksempel på det. Der startet en med fisk, har vært innom skipsbygging. Nå er det olje og gass som gjelder. Og det er mange innenfor bransjen nå som har gjort mye. Den nye Konkraft-rapporten som ble presentert for et halvt år siden viste at kostnadene allerede er redusert i størrelsesorden 25%. Det er bra, men utfordringene de er ikke over. Og Konkraft, så vidt jeg husker, peker på at kostnadene skal ned ytterligere 25%. Og det er bra at olje og gass produsert i Norge jevnt over gir minst klimautslipp. Så lenge verden trenger olje og gass som en del av sin energimiks, så er det viktig for å nå Paris-målene at den norske oljen også er konkurransedyktig på pris. Slik at det ikke er olje da med enda mer miljøpåvirkning som markedet velger. Mange i bransjen har de siste årene sagt at nå har industrien lært.
Det derfor et tankekors nå at vi ser klare tegn til at enkelte deltagere I verdikjeden tillater seg å øke kostnadene. Til og med betydelig over det som generell inflasjon. Det kan være veldig uheldig. Fra Kværner så skal vi fortsette arbeidet med å forbedre kostnadsbildet, produktivitet og konkurransekraft. Vi ser selvfølgelig nå at det økt interesse for å se på nye løsninger, ikke minst nye samarbeidsformer og kontraktuelle modeller. Det synes vi veldig bra. Vi ser selvfølgelig også at evnen og viljen til å bruke mer digital teknologi, den forsterkes ytterligere, og det kommer til å gå veldig, veldig fort. Alle næringer bygger på kompetanse, men de fleste I denne næringen her trenger svært høy og svært spesialisert kompetanse for å være konkurransedyktig internasjonalt. Vi har mistet alt for mange flinke folk gjennom den nedturen vi har bak oss, og mange bedrifter I næringen melder om at det rundt 30% som vil pensjoneres I løpet av 10 år, og som må erstattes. Det betyr at vi nødt til å klare å appellere til ungdommen og få rekruttert etterveksten, ellers så vil vi dø av oss selv. Det også en del av det bildet at en del unge heller aktivt velger å engasjere seg I nedbygging av oljebransjen. Det ikke bra, og der må vi jobbe I forhold til hvordan vi fremstår. Og den eneste måten å få til det på, det å jobbe sammen over tid og med nok ressurser I forhold til å tiltrekke oss unge talenter. Og vi må tiltrekke oss de aller beste for at bransjen skal ha en levetid langt utover. Investeringene på norsk sokkel de har falt på med rundt 40% siden noen år tilbake, for det nå har flata ut. Det fallet har stor effekt på næringen vår, og selvfølgelig også da på hele samfunnet. Og også hos Kværner så har aktiviteten falt de siste årene, men vi har en klar strategi for at aktiviteten igjen skal vokse I løpet av noen år. Som EPC-leverandør Kværner et nav for hundrevis av leverandører, så vekst hos oss også viktig for veksten hos mange andre leverandører. Det viktig for hele industrien og for hundretusener av ansatte at vi sammen lykkes med å møte de nye utfordringene og endringene som kommer, og så skape ny vekst. Vår evne til å være konkurransedyktig og skape vekst viktig for samfunn der vi har virksomheter, og dermed for millioner av mennesker. Det en stor oppgave, og det en viktig oppgave som vi alle har et ansvar for. Jeg skal gi noen eksempler på hvordan vi I Kværner jobber med de utfordringene, og hvordan vi jobber for å skape konkurransekraft og vekst. Vi ikke på null når det gjelder HMS. Det vi heller ikke I Kværner, og I år så jobber vi der, har vi derfor en omfattende prosess gående for å se hvordan vi kan bryte ned gjennom det nivået vi statistisk sett på har ligget på en stund. Og vi fra I høst så har vi jobbet med å skape et personlig engasjement for HMS. Vi avhengig av å ha med oss alle sammen skal vi klare å komme videre og nå de målsetningene vi har satt oss. Når det gjelder miljø og klimadelen av HMS, så det vårt mål da, at oljebransjen skal være en del av løsningen, ikke en del av problemet. Vi har allerede kommet langt når det gjelder å redusere eget energiforbruk, egne utslipp og mengden avfall. Etterhvert så jobber vi mer og mer med å bidra til klimavennlige løsninger til nye prosjekter. Jeg nevnte tidligere her at vi har en demoleringssite på Stord på Eldøyane, hvor vi tar inn da brukte offshore-installasjoner, og det en refleksjon I et bruk- og kastsamfunn som vi lever I nå, at vi gjenvinner faktisk 99% av det vi tar inn på vektbasis. Det blir brukt igjen. Så det vi egentlig ganske stolte av. Det bærekraftig. Det at Kværner anerkjent for alltid å levere som avtalt, det gir stor verdiskapning for kundene våre, og det betyr også at du unngår store kostnadsøkninger. Fremover så ser vi et marked med litt færre store prosjekter, men vi ser også at det et godt antall med mellomstore prosjekter som kommer. Vi tilpasser våre løsninger, vi tilpasser vår gjennomføringsmodell
til det bildet vi ser. For det avgjørende for Kværner og for alle våre leverandører i forhold til det å fortsette å bygge konkurransekraft. Vi har også en klar strategi for at kostnadene skal videre nedover. Jobber daglig med økt produktivitet ved å ta i bruk nye samarbeidsformer. Og vi ligger langt fremme når det gjelder å utnytte digitalisering og ikke minst robotisering når det gjelder sveising. I Kværner er vi veldig heldige, og vi har vilje og evne, og vi med støtte fra styret så gjør vi betydelige investeringer. Med de investeringene vi nå gjør i forhold til kaiutvidelsen på Stord på 370 millioner, så har vi brukt 1,4 milliarder på utvikling av industriarbeidsplasser siden 2011. Når Kværner er i medias søkelys, så er det gjerne de spesialiserte anleggene våre på Stord og i Verdal som er i fokus. Men kjernen i det som Kværner selger, det er allikevel den kompetansen som hver og enkelt ansatt har. Og i en tid der vi tilpasser oss nye markedstrender, og der det er behov for nye løsninger og bruk av nye verktøy, så er det viktig at vi kontinuerlig utvikler den ekspertisen. I 2018 så har vi opprettet noe vi kaller for Kværner Academy, som er vår paraply for mye av vår trening og kompetanseutvikling. Et annet viktig område for oss, det er satsing på lærlinger, og lærlinger og fagarbeidere er viktig for hele industrien i Norge, og jeg er veldig stolt av at vi hvert år har 120 lærlinger i Kværner på de to verftene. Og det nivået klarte vi faktisk å opprettholde også i den perioden hvor det var redusert aktivitet. Og satsing på kompetanse, det gir resultater. Begynte å presentasjonen på å snakke om Kværner, at vi konkurrerer med de beste internasjonalt og vinner førsteplasser sånn med jevne mellomrom. Det bildet nederst til høyre her, det er et eksempel på at vi også er der når det gjelder kompetanse hos enkeltpersoner. Det er fra NM i sveising, der fire unge Kværner-ansatte de tok de fire øverste plassene. Og nå i september så tok en av dem sølvmedalje under EM i Budapest, Jon Arne Hjelmstadbakk. Så det er veldig bra. Og det gjør selvfølgelig meg stolt, og det gjør selskapet stolt. Og vi er optimister med tanke på fremtiden, og at vi har en industri som vil lykkes med de oppgavene vi har ansvar for. Og jeg mener at vi skal være stolte av det industrien står for. Jeg har jobbet på oljeselskapssiden tidligere, jeg har jobbet på leverandørsiden nå, og har hatt en fantastisk reise og har vært utrolig stolt av det jeg har holdt på med hele tiden. Det var tendenser til det, synes jeg, en stund, at det var en del som gikk med lut rygg i forhold til når de skulle snakke om oljebransjen. Det er det ingen grunn til. Det er all grunn til å være stolt av det vi holder på med, og det vi har bidratt til, og det vi kommer til å bidra til i mange år fremover. Så, tusen takk for oppmerksomheten. Ja, tusen takk, Karl Petter Løken, som er fornavn her til alle. Men det var bare ett spørsmål. Altså, du viser nå til satsing på lærlinger, gode sveisere, og du sier at det er viktig å snakke opp denne bransjen for å rekruttere unge. Har Kværner en strategi utover det å ta inn lærlinger for hvordan den skal lykkes med det, siden dere er store og viktige i mange deler av landet? Hvorvidt vi har en sånn klar strategi, det har vi nok ikke. Men vi har et ansvar i forhold til nettopp det. Og det er å være synlig, være til stede, være der det skjer. Det første jeg gjorde, det var, jeg vet ikke om Torge Rød er her enda, han var her i hvert fall tidligere i dag. Jeg var på Stord veldig tidlig etter at jeg ble ansatt på en konferanse der, og da var vi på Stord videregående skole. Stord, verftet på Stord er en hjørnestensbedrift. Og da var det faktisk veldig få på den videregående skolen som visste hva en drev med på verftet. Og da tenker jeg, når vi ikke klarer å få til en gang å kommunisere i lokalmiljø hva vi driver med, og en ikke er så stolt av det en driver med at en ikke får til det, da har vi en kjempeutfordring. Så vi kan i hvert fall begynne der og snakke i forhold til hva vi driver med og hva vi trenger av kompetanse og kapasitet. For det skal vi fremover. Vi skal ha en næring som er bærekraftig og levedyktig i mange år fremover. Så vi har i hvert fall en ambisjon, og det skal vi få til i forhold til det å være tydelig, i forhold til det å snakke opp det vi driver med. Det høres bra ut. Hjertelig takk skal du ha, og tusen takk for at du kom, og at du så det der hele dagen, notert, og vært en kjempegod publikummer.
Det setter vi også veldig store pris på. Tusen takk.